Hei alle sammen. I dag så har jeg lyst til å ta opp hva slags holdninger er det til både lokalpolitikere, politikere og barnevernsansatte. Og hvordan skal jeg liksom få dette her fram? Jo, se på denne aviseartikkelen her. Dette er jo Oceangate, det er ganske nylig det kom ut i avisa. Blaker du ned på denne artikkelen, så vil du finne dette. Og der står det som følger. Tidligere ansatte i Oceangate skal på høring. Undersøkelsen skal også informeres av eksperter på feltet. Vi håper at denne høringen vil belyse årsaken bak tragedien og motvirke at noe lignende skjer igjen, sa Jason Noble i den amerikanske kystvakten til ifølge BBC. Ja. Men så leser vi denne saken. Dette er ifra Moss. Og når du blakker ned, og vi her skal få uttalelser og sånne her ting, så kommer dette her. Som jeg sa i utvalget, så skal det aldri stilles tvil om at de ansatte som går på jobb hver dag ikke gjør sitt beste. Moss kommune har kompetente mennesker i barnevernet. Her er det nødvendig å se på hva vi kan gjøre for å redusere arbeidsbelastningen gjennom organisering, styrke ledelse for å håndtere sykefravær og sikre rekruttering i nøkkelposisjoner som står vakante. Altså, og så spør dere meg, hvorfor tenker jeg aldri på når jeg lager videoer om barnevernet, at det der lille forsvarsmetoden, dere barnevernsansatte får ikke mulighet til å forsvare seg. Dette er grunnen. For dette her er ikke nytt. Dette her er, altså, nå er det Moss jeg snakker om, men jeg kunne ikke så godt snakke om den kommunen jeg har pratet om i 80 videoer på. Det er akkurat det samme når du ser kommunestyret. Det er akkurat det samme linja, samme plata, gang på gang på gang på gang. Det der, ja, kompetente ansatte. Ja, men hvorfor i helvete da har dere havnet da i retten? Og det står jo her, dere har brøtt loven, for faen. Høres det ut som det er kompetente ansatte, eller? Og så er det dette her. Og så blokker vi meg videre, og så er det bladdy, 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 bladdy. Og så er det sånn, ja, det er så synd i oss. Vi har høy arbeidsbelastning, vanskelig å rekruttere. Ja, men se nå til helvete da, og gjør det litt attraktivt å være i barnevernet. Gjør at det er kult å jobbe i barnevernet, for det her, vi vil ikke holde kjeft, og dette her ligner jo ikke grisen. Hvordan i helvete har dere klart å gjøre jobbet så dårlig over hele landet? Hvordan har dere fått det til? Kan det være noe med måten dere tenker på som er problemet her? For dette her er jo ikke noe nytt. Og så er det bladdy, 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 og så styrke ledelsen. Altså, hvordan skal vi styrke ledelsen med penger? Tror du det at de vil oppføre seg bedre og håndtere jobben annerledes med bedre lønn? Er det det? Ikke faen. Og håndtere sykefravær, ja. Og så kan man stille spørsmål, hvorfor har de så høy sykefravær, høy arbeidsbelastning? Nei, det kan også være det at de legger seg skjult, for de vil ikke være med på dette jævleskapen som dere gjør med andre foreldre. For dere har brutt loven. Og selvfølgelig, dere vet at dere har skadet et barn og en familie for livet. Og så legger dere skjult, vet dere hva? Dere skal på jobb. Det er ikke god nok grunn til å bli syk. Dere har selv skapt det der. Så dere synes, ligg hjemme og sug på totten. Og synes synd i dere selv at dere har gjort noe så jævlig at det har gått ut over hele kommunen. Vet du hva? Jeg synes personlig at det er den som er ansvarlig. Den som har skrevet under på papiret som er barnevernspedagog skal ta straffa. Dette her er ikke greit. For jeg har ett spørsmål. Er loven lik for alle, eller er de ikke? Samtidig så skal sjefen deres, som har godkjent dette her, straffes også. Men dette her er jo selvfølgelig synd i dere. Det er ikke synd i de familier som må gå gjennom dette helvete. Det er det ikke. Det er liksom, dette her er standard frase. Gjennom kommuneansatte, barnevernsansatte, når de først får muligheten til å uttale seg om en sak, om det er anonymt eller ei, så er det dette her som er vanlig standardfrase. Og det er så synd i oss. Vi har høyt sykefravær, men vi har gode ansatte som
havner i retten. Eller så kan jo de ta offerkortet enda lenger, sånn som du ser her. Ja, jeg blir kalt for bøddel. Ja, og dette er egentlig en sak om en barnevernsansatt som sutter over at vedkommende har fått tilsett bekymringsmelding på seg selv. Og det skal vi syn på. Er det klart hvor mange jævelskap du har bedrevet med som barnevernsansatt? Det er en grunn til at vi må stå og fortelle om det. Og ja, selvfølgelig, ja, dere har jo trua foreldre. Foreldre tør faen meg ikke å uttale seg, for de er redde for at hvis de gjør det, så kommer de aldri til å få ungen tilbake. For dere i barnevernet har trua dem. Og dere er kjent for å gjøre repressalier. Og så legger dere syke etterpå, for det, at dere, det her blir offentliggjort. For det er dere syns synd i dere selv. Og nå begynner vi jo virkelig å snakke om narsisisme og psykopati, og kanskje annen virkelighetsoppforståelse og hele situasjonen. Situasjonen er at dere har skapt et helvete for foreldre. Men det er synd i dere. Nå må det faen meg være nok. Noe må skje her. Og mye forbedringer. For det vi ser, det er at dere blir jo dømt hele tiden i EMD. Norge taper i EMD på grunn av de her gode barnevernsansatte. Det er jo kjempeflink. Men vi opplever jo det at barnevernet, de driter oppi hva EMD sier. De skal holde på ungen, ikke tilbakeføring. De vet selvfølgelig best. Ja, forferdelig synd i dere. Tusen hjertelig takk for meg.